skal til en NM, så det viktig med draktlikhet. Dette her et riktig eksempel. Dette her da et dårlig eksempel på draktlikhet. Du har ett grisekast, og det må være mellom 6 og 10 meter. Hvis ikke du klarer å få det mellom 6 og 10 meter, så det motstanderen som kan plassere grisen på et gyldig sted, det vil si mellom 6 og 10 meter fra ringen. Husk å stå riktig i ringen. Så är det viktigt att man det andra laget stiller sig bortenför, alltså det betyder bak grisen 2 meter på sidan på lite på skrå eller bak ringen också 2 meter från ringen. Det är viktigt att laget är stille så att de andra får ro och för att fokusera och koncentrera sig på spelet. Dårlige håndlinger og banning bør man helst holde for seg selv. Et minuts regel starter å løpe fra forrige kule er kastet. Det gjelder også når man begynner neste omgang. Og det betyr at man ikke må bare passe på at man ikke diskuterer med laget alt for grundig og ikke går frem og tilbake flere ganger, for det har man rett og slett ikke tid til. Du kan kun ta ett nedslag, og vær forsiktig. Hvis det blir likt når man måler to kule, så skal man spille annen hver gang. Oh.